Hun gjenstår så streit, hvorfor sitter der og røyker på en feit? Tar mer gress enn en geit, ligger med damene før han fær på date. Nesten like mye drage som oss, når vi fær på byen for å slåss. Kjem i limo og har på floss, damene sug til dem kveldes før vi kjem som en foss. Altså en Per Christian Foss da. Ja, ok.